I dette tipset skal du få se hvordan du bruker breakout rooms i Microsoft Teams. Breakout rooms er den mest etterspurte funksjonen i Microsoft Teams, og nå er den endelig her. Så i denne videoen skal du få en komplett oppskrift på hvordan du bruker breakout rooms i Teams. Så følg med, for denne vil du ikke gå glipp av. Hei, og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se en komplett oppskrift på hvordan du bruker breakout rooms i Teams. Breakout rooms, eller grupperom som det heter på norsk, er en av de mest etterspurte funksjonene som de fleste har savnet i Teams. Og nå er den endelig kommet. I breakout rooms kan du dele dine møtedeltakere inn i flere virtuelle grupperom fra hovedmøtet i Teams. Perfekt når du vil dele alle deltakerne inn i mindre grupper, der man kan jobbe sammen på oppgaver eller ha separate sesjoner. Her får gruppen egen chat, de kan bruke whiteboard, presentasjoner og ta møtenotater akkurat som de pleier. I videoen skal du få se hvordan du setter opp grupperommene, hvordan du fordeler deltakerne på ulike rom, hvordan du kan stikke innom de forskjellige rommene og se hvordan det går, hvordan du kan sende ut en kunngjøring til alle deltakerne i breakout-rommene. Du skal også få se hvordan du kan lukke grupperommene når dere er ferdige. Pluss en del andre tips som er viktige når du skal begynne å bruke breakout rooms i Teams. Det er faktisk ikke så vanskelig å få til selv, bare se her. Du kan begynne med å starte et nytt møte på Teams-klienten din slik som dette. Lag en fin titel på møtet og skru på kameraet ditt her før du starter møtet. Husk også å legge til lyd her på de nye møteinnstillingene på Teams. Før vi inviterer inn alle sammen til møte, skal vi lage klare noen breakout rooms. Ikonet for breakout rooms finner du her oppe på menylinjen i Teams, og har fått det tøffe navnet grupperom på norsk. Da er det bare å klikke deg videre på grupperom-ikonet, så skal vi lage noen flotte rom til møtedeltakerne våre. Inne på grupperom, eller avslapningsrom, som også Microsoft velger å kalle det, her inne på oppsettet kan du starte med å velge hvor mange breakout rooms du trenger. I dette eksempelet trenger vi to stykk, så jeg velger to her på rullegardinlisten til høyre. Litt lengre ned på menyen kan du sette opp om Teams skal fordele deltakerne automatisk til ledige rom, eller om du vil fordele møtedeltakerne manuelt selv på grupperommene. Her velger jeg manuelt. Når du er klar, klikker du deg videre på Opprett rom her nede til høyre. Det tar noen sekunder for Teams å opprette rommene, men etter en liten stund står de klare til bruk. Tøft, ikke sant? Men jeg er ikke helt fornøyd med navngivningen, så jeg vil gjerne gi dem litt mer forklarende navn. Du kan døpe om romnavnet enkelt ved å klikke på de tre prikkene her ved siden av rommet, og så kaller du rommet det du vil, slik som dette. Klikk deg videre på «Gi nytt navn til rom» når du er klar. Jeg kaller det ene rommet for «Support», for her vil jeg ha inn alle fra kundesenteret. Og det andre rommet «Utvikling», for her vil jeg ha inn alle fra utviklingsavdelingen. Du kan også dele møtedeltakerne inn etter roller, team, geografi, avdelinger eller helt vilkårlig dersom du vil det. Her er det bare fantasien som setter grenser. Trenger du flere rom, kan du enkelt legge til flere dersom du trenger det. Klikk først på «Legg til rom» her oppe på menyen. Rommet tar noen sekunder å opprette, så du må være litt tålmodig. Vil du fjerne det igjen, klikker du på de tre prikkene her ved siden av rommet og velger «Slett rom», så er det borte like sakte som det ble opprettet. En annen lur ting du bør være klar over er rominnstillingen som du finner her på de tre prikkene på grupperommenyen. Her ligger det to valg som du bør ha kjennskap til. Den ene bestemmer om måten brukeren skal varsles før det blir lagt til i grupperommet. Den andre er litt viktigere. La andre gå tilbake til hovedmøtet. Den bestemmer om møtedeltakeren selv skal kunne gå tilbake til hovedmøtet når de vil, eller at du styrer når de skal returnere til hovedmøtet. Her vil jeg gjerne styre dette, så det ikke blir kaos, så jeg huker denne vekk. Da er rommene klare, så nå er det på tide å invitere noen deltakere på møte. Her har jeg fått med meg to fra kundesenteret og to fra forretningsutviklingsteamet vårt. Og her er de. Du kan starte med å tilordne møtedeltakerne de respektive grupperommene i Teams. Så her vil jeg legge alle fra kundesenteret inn i supportrommet, og alle fra forretningsutviklingsteamet vårt i utviklingsrommet. Klikk først på «Tilordne deltakere» her oppe til høyre, og velg ut deltakerne du vil ha med til rommet. Og helt til slutt velger du grupperommet som du vil plassere deltakerne på, slik som dette.
Her Katja og Elise plassert i utviklingsrommet, og Eirik og Joakim her i supportrommet. Da du klar til å aktivere rommene for møtedeltakerne. Som du ser her begge rommene stengt og ikke aktive. For å aktivere dem trenger du bare å klikke på start rom her til høyre. Ønsker du å aktivere rommet individuelt, kan du gjøre det her på de tre prikkene igjen. Du kan både stenge og aktivere rommet på menyen. Slik ser møtet i Breakout Rooms for Katja, som i grupperommet Utvikling. Nå kan jeg gå inn på rommet og sjekke hvordan hun og Lisa har det ved å klikke her på de tre prikkene på grupperommet, og velge bli med i rommet, slik som dette. Nå kan du være med på møtet, sjekke at alt går fint, og vil du ut igjen kan du enkelt forlate møtet slik som dette, dersom du vil gå videre til et annet rom. Her kan jeg for eksempel gå inn og sjekke ut hva som skjer på supportrommet. En tøff funksjon at du kan legge ut en kunngjøring ut til alle grupperommene. Det kan for eksempel være at det kun 10 minutter igjen til man samles i hovedmøtet, eller at det på tide med en liten pause. Du får bekreftelse på at meldingen sendt her oppe på Teams-klienten din. Når du ferdig med din Breakout Rooms-sesjon, så kan du lukke alle rommene, slik som dette, ved å klikke her på lukke rom, for å få alle automatiske tilbake til hovedmøtet. Det noen små huskeregler du bør få med deg. For øyeblikket kan du bare flytte deltakerne når Breakout-rommet lukket. Det kan være litt kronglete, så jeg håper Microsoft gjør dette enklere med nye fremtidige oppdateringer. Det går fint å invitere gjester og deltakere utenfor organisasjonen så lenge de har Teams-appen. Når du har lukket Breakout-rommet ditt, kan du faktisk åpne den på nytt hvis du vil. Du vil finne igjen delte filer, tavler og sånne ting som før, slik at deltakerne kan jobbe med eksisterende innhold. Eller du kan slette det eksisterende Breakout-rommet og opprette nye dersom du vil det. Som vanlige møter kan du laste ned en deltakerliste, transkripsjon, og opptaket blir tilgjengelig etterpå via Microsoft Stream slik du vant til. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.